President, i dag diskuterer vi nok en klimamelding. Det er ikke første gang et sånt dokument blir lagd. Helt siden 1990 så har skiftende regjeringer levert planer. Stortinget har diskutert, vedtatt strategier, meldinger og forlik i møte med klimatrusselen. Men på tross alle disse vedtakene, strategiene, forlikene og meldingene, så slipper Norge ut mer CO2 i dag enn vi gjorde i 1990. Og da er det, president, et eller annet som ikke fungerer. Da den første tiltaksplanen kom i 1990, snakket man om mål for 2010. Man skulle kutte store utslipp og gjøre store tiltak innen 2010. Så kom 2000-tallet og den rødgrønne regjeringen. Plutselig var ikke året lenger 2010, men det var 2020. Også da var ambisjonene høye, og deadlinen var klar. Nå er vi 2018. Vi snakker ikke om 2020 lenger. Nå er det 2030 som gjelder. Målene og ambisjonene blir hele tiden skjøvet på. Akkurat nok til at deadline virker langt nok unna. Og denne typen klimapolitikk, det truer kloden vår. Den globale temperaturen kan øke med 5 grader hvis vi fortsetter å brenne like mye fossil energi som i dag. 5 grader er mye. Det betyr en fremtid som klimamodellen ikke kan forutse, si hvordan vil se ut. Det vi vet er at artsutryddelsen vil eskalere, havnivået vil øke, det blir mer ekstremvær, mer tørke, og store landområder vil bli ubeboelige, og strømmen av klimaflyktninger vil øke. Vi har altså dårlig tid på oss til å stanse klimaendringene, minus 20 år omtrent. Det vi i beste fall kan klare, det er å begrense klimaendringene. Og unngå at temperaturen stiger mer enn 2 grader. Og skal vi sikre det, så kreves det store tiltak, også utslippskutt i Norge, ikke bare gjennom kutt ute. Det krever en enorm omstilling av oljeindustrien, for å få brukt den kompetansen som finnes hos fagarbeiderne og ingeniørene over i ny fornybar industri. Vi må også slutte å subsidiere oljeletinga. Bare på det kan vi få 12 milliarder kroner til å skape ny miljøvennlig industri. Rødt vil i dag støtte mange gode forslag fra opposisjonen. Samtidig så må vi konstatere at med dagens flertall på Stortinget så er den største kraften for reell forandring utenfor Stortingets vegger. I dag arrangerer NRK den store plastryddedagen. På lørdag er det den nasjonale strandryddedagen. Folk flest vil gjøre mye for å redde planeten, både fra forsøpling og klimaendringer. Men dessverre så henger regjeringen etter og gjør det umulig for oss å oppnå Parisavtalen. Det er etter vårt syn skuffende. Vi mangler ingen kunnskap om hva vi skal gjøre, ikke teknologi og heller ikke viljen der ute blant folk flest. Det vi mangler er politisk handlekraft til å handle i de virkelig store spørsmålene. Vi kan ikke bygge jernbane på dugnad. Vi kan ikke la NRK arrangere den store landstrømdagen. Vi kan ikke omstille norsk industri på dugnad eller vente på at oljeselskapene av seg selv velger å la olja ligge. Vi kan heller ikke la idrettslag og foreninger gjøre den helhetlige opprustningen av norske vannkraftverk, som ville vært landets største enøktiltak. Det er disse typen store prosjekter vi må gjøre i fellesskap, som må prioriteres og som må vedtas av de folkevalgte her i Stortinget, og som må følge penger og ressurser med, ikke bare mål og ambisjoner og deadliner som skyves år for år lenger inn i en klimafarlig fremtid. Det vi ser, heldigvis, er at folk flest gjerne vil bidra alt de kan i sin hverdag. Så er spørsmålet om de folkevalgte vil følge etter med nødvendige beslutninger
og penger og tiltak. Det er målet, president.